NDLA hjelper deg til bedre læring gjennom bruk av simuleringer. Forskning viser at vi lærer bedre når vi jobber med interaktive simuleringer. Og nå sørger NDLA for at norske skoleelever og studenter får betydelig bedre tilgang til simuleringer av høy faglig kvalitet. I noen tilfeller er ekte labarbeid eller feltarbeid best, men for den faglige forståelsen av fenomener som studeres, vil en simulering ofte være bedre enn ekte vare. Fettsimuleringer kan brukes til forelesninger, klasseromsaktiviteter, labarbeid eller lekser. Siden oppstarten i 2002 har FET levert mer enn 110 millioner simuleringer innenfor fagene fysikk, biologi, kjemi, geofag og matematikk. FET-prosjektet hos University of Colorado har laget interaktive simuleringer for bruk i læringsarbeid siden 2002. Simuleringene fra FET kjennetegnes av svært høy faglig kvalitet. FET har nå begynt å levere simuleringer i standarden HTML5. For deg som bruker, betyr det at du kan stole på at simuleringene fra FET vil virke på nær sagt en hvilken som helst digital enhet, og det vil fortsette å virke i all overskuelig fremtid. Når du lærer deg noe nytt og komplisert, bruker du gjerne analogier. Simuleringene fra FET gir deg visuelle representasjoner av fenomener, og er derfor til svært god støtte når du leter etter analogier. En viktig forutsetning for at simuleringer skal bli brukt i grunnskole og videregående skole, er at de er tilgjengelige på norsk. Det er viktig at språklige barrierer ikke kommer i veien for det faglige. Misjonen til NDLA er å sørge for gode digitale læremidler på norsk, og derfor har vi oversatt hele FET-nettstedet og de fleste simuleringer til bokmål. Nynorsk kommer i 2014. FET-simuleringene har enkle og lettforståelige grensesnitt, og bak det som er synlig ligger det en god matematisk modell som beskriver det aktuelle fenomenet korrekt. Det gjør at du som bruker har stor frihet til å eksperimentere. I stedet for å trykke på én knapp og observere ett gitt utfall, kan du sette sammen og manipulere forsøket ditt på mange ulike måter. Det skal mye til å gjennomføre to helt identiske forsøk, akkurat slik det er i den virkelige verden. FET-prosjektet drives som en ikke-kommersiell stiftelse, og alle simuleringene leveres som åpne læringsressurser med frie lisenser. I praksis betyr det at de er gratis og kan brukes helt fritt.